finally, it was the perfect show for the audience, I think. Yeah. So you're welcome. Ja, tusen takk. Nå har det blitt en liten tradisjon at jeg synger noen sanger nede i Mellom-Europa, så jeg bare lurer på om det er noen nordmenn på tribunen her i dag. Ja! Det er en del som har vært å synge, så da må jeg starte og regne med at dere blir med, er det greit?